Ja, god morgen, venner. Ja, nå er vi tilbake igjen i Merida. Kan drikke kaffe på vanlig måte. Ja, jeg har sittet og hørt her på sluttprosedyrene doktoratet Jensen-saken. Så de som så gårsdagens videoblogg vet, så hørte vi jo på krimpodden til VG om Jensen-saken, store deler av turen fra Malaga til Merida. Det var jo ganske kjekt. Men nå er det altså live på TV. Så selv om været er absolutt sånn at det går an å gå ut i det, og ikke noe feil på det, så lurer jeg på om jeg rett og slett kommer til å være litt inne i dag. Ikke nødvendigvis inne i huset her da, for at kan jeg så godt høre det på en bar eller et eller annet sånt. Kanskje vi tar en tur bort til Santi, det er jo en stund siden. Sitte og høre det der. Det er litt av en sak det der. Det verker jo som de har veldig dårlig med helt konkrete beviser for alt det de påstår om Jensen, men de har en masse indisier. Ja, det blir interessant å høre hva de kommer frem til. Jeg tror ikke de kan dømme han, ikke på, basert på det som har kommet frem i alle fall nå, men ser det ut så mye som skjer bak lukkede dører, at du vet jo aldri. Ja, været er jo litt bra her i Merida. Akkurat når vi reiste herifra, så var det jo regnvær og dårlig. Og litt av derfor vi reiste også. Og så har jeg jo sett at disse her videoene som jeg har publisert, i hvert fall det jeg fikk publisert på kaffebloggen, det har blitt sett av mange. Men det har jo litt med kapasitet å gjøre. Jeg har ikke publisert alle på kaffebloggen, så mange ligger jo på den kanalen som heter Spania-bloggen og kun der. Men jeg ser jeg har muligheten til å ta med en til her på kaffebloggen. Så siden folk likte det, så blir det dagens kaffeblogg. Det er så mye du kan snakke om både Jensen-saken og Trump i det siste. Altså, Trump, det vet ikke helt hvor du skal begynne henne, men nå har de i hvert fall begynt å snakke om riksrett. Så det går vel den veien. Fyren er jo sprytegal. Ja, det er ikke noe mer å si om det. Her kommer en av de reisevideoene. Jeg håper at den også var underholdende. Det står nå at jeg synes at den veldig lange, den på over en time, fra 13.5, at den var morsom. Kanskje jeg sier noe tull på kommentaren, som jeg aldri vide. Nei, her kommer han. Kos dere med den. Ja, nå sitter vi i Malaga. Jeg har sendt litt iMessager i dag også. Så hvorfor ikke bare gjøre det sånn som vi har gjort de siste dagene? Klippe de sammen. Selv om det klipper litt dårlig, og kameraføringen ofte er temmelig dårlig, eller? Men altså, det er jo bare en iMessage, så det går an å gjøre det. Altså, hadde det vært filmet for å være en videofilm på YouTube, så hadde jeg skjems. Men dette er ikke det. Det er bare iMessager. Skru av hvis du ikke liker det. Vi kommer nå. Ja, da ruller vi i den. Ruten har fått raskt ruder. Men det skjer nok om ikke så lenge, tenker jeg. Jeg lurer på hvem er det som kommer først frem. Startet vel sånn cirka samtidig. Startet med en kopp kaffe på Oliva i Paradis. Nå har vi jo forlatt Paradis da. Så hvis det er bra wifi, så får du jo i beskjed da, så får du noen meldinger. Og ellers så blir du jo for i denne særingene som ser overskuddet på YouTube. Og ikke da for mye hensyn til de, vet du. Det er jo meldingene til deg som teller. Så får jeg høre hvordan det ligger an på flyene. Om du får
det El Campello. Kjekt nok sted. Jeg tenkte at det skulle bli bra for deg å se. Hvis vi sender noen flere videoer da. I hvert fall få vekk. Rit inn fra vinduet. Så det skal bli bedre nå. Vi får en riktig god tur. Hilsa Henning. Jeg ønsker han også en riktig god tur. Jeg tenkte så fint. Filma litt om hvor fint og veint.
vi stoppe på en bensinstasjon rett før Granada. For å, ikke rett før, det er et lite stykke igjen til Granada, men litt før Granada. For å pusse vinduene på bilen på nytt. Og så få litt mer kaffe. Så kan vi se litt på fjellene her. De er jo fine nok, de. Synd at wifi'en er så treig at du ikke får lasta ned videoene. Kanskje det går til slutt. Hvis det bare står på. Since once.
stoppet i, holdt på å si, innflygingen til Malaga for å få oss frokost. Jeg ser at noen av meldingene har det kommet sånn lesebekreftelse på. Men det tar vist nok så lange tid. Så det er vel ikke realistisk at du får mer enn i alle fall denne. Så jeg tror dette er den siste meldingen jeg sender. Så jeg håper at noe av de i hvert fall har kommet frem. Nå skal vi altså ha frokost. Vi har egentlig ganske gode mat her. Før var det en Repsol-stasjon, det er det ikke lenger. Så ser oppe i bildet der, så går den nye veien. Og der kan du se de har bygd en ny Repsol-stasjon. Så de har nok flyttet Repsolen opp der. Så ser du den nye veien forbi. Så det er så lite folk som kjører på den nye metallveien i forhold til de som velger å kjøre bakkene. Vi skal kjøre bakkene. Når du får denne meldingen, så har vi gjerne truffes allerede. Vi snakker snart. Du skal få sukkertøy, og du skal få lade. Vi er alle amigos på Facebook og YouTube. Nå er vi forent det, nå er vi fremme i Malaga. Og vi gidder lager så mye herifra. Ikke i dag, tror jeg, men kanskje noen videoer i morgen. Men det er i hvert fall nydelig det. Det er noen fine dager her. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng i deg gulrot.